første i verden som resiterer Peer Gynt på norsk i en luftballong i hjertet av Arabia. Per, du lyver? Nei, jeg gjør ei. Så bann på deg sånn. Hvorfor bannen? Tvi du tør ei, og ihop er tøv og tann. Nei, det er sant hvert evig. Og du skjem seg for din mor. Ja.